Birgit er begenser, og jeg stoler fullt på henne. Du ville vel ikke spise meg, Birgit? Spise min beste venn? Aldri! Det ville vært supersprøtt. Sikker? Selv ikke om jeg helter sirup over meg? Poppy! Nei! Noe er så godt. Aldri! Jeg er mer enn melis, jente. Selv ikke om jeg la hodet i munnen! Se! Hvis de hadde vært farlige, kunne jeg aldri gjort dette! Det var smart å frykte bergenserne. De har blitt sånn som de var før! Det har snudd seg! Forsvar dere! Poppy, går det bra? Jeg henger her i denne dingledingsen! Kvitt, kommer du? Og er du ok, min kjære? Folkens, ikke nå! Sorry, jeg beklager. Denne festen var en grusom idé. Nei, den var ikke grusom. Den var bare entusiastisk. Med grusomme konsekvenser. Men jeg vet du hadde hjertet på rett sted. Ok, det holder! Vi må få denne galskapen under kontroll. Gary, i dag er du blitt voksen. Hør her, jeg har skjønt at denne festen kanskje kom litt for tidlig. Og jeg vedder på at Chris angrer på ideen. Hva? Nå skjønner jeg at hvis vi skal komme overens, trenger vi mer tid til å forandre oss. Wow, wow, wow! Mener du at vi bergensere må forandre oss? Selvsagt må vi det! Som når vi danser, bør vi holde trollene oppe fra bakken. Så vi ikke, du vet, knuser skallene på dem. Kjempegodt forslag. Noen flere? Jeg antar vi kunne fraholde oss fra følsomme hint som ting vi gjerne spiser levende. Og vi kan vrake de trollformende piratene og erstatte dem med baby-trollformende pirater. Jeg mener regnbueformende pirater. Bingo! Og bergensere? Kan vi troll gjøre noe for dere? Ja, vi hadde likt om dere ikke prompa glitter i trynet på oss. Ok, notert. Og kanskje ta det litt rolig med høy lyd og sterkt lys når vi er her. Vi blir litt gærne av det. Hva sier dere, troll? Unnskyld, vi mente. Vel, da er det greit. Birgit, tar du over? Jeg? Da kan vi la festen begynne! Jeg må innrømme at du gjorde noe stort der. Ikke stort, bare entusiastisk. Med store konsekvenser. Så la få plass til det som er kropp. Si hei til et liv der allting er nytt. Og frihet en vann. Vi feirer i lag og jubeldag. Vi er fri, fri. La meg dekke den for deg, Poppy. Nei, la hele meg! Kvist, jeg kunne fint gått rundt den. Eller svevd over den til fugleglippen. Dette er fantastisk! Jeg flyr!